Jeg heter Kari Henriksen. Og Domland, andre kandidat for Arbeiderpartiet i Vest-Agder. Jeg ble engasjert i politikk etter at jeg hadde vært på en reise i Tanzania. Der møtte jeg en som heter Rutt. Hun tjente 30 kroner i måneden, og det rakk så vidt til husleie. Det med kommuneøkonomi, det er veldig viktig. Et sterkt og aktivt næringsliv. Få til gode velferdstilbud. Mindre sosial ulikheter i Norge. Det som provoserer meg kanskje mest, det er innvandrere for eksempel, når de blir fremstilt som en gruppe som det er grunn til å være redd for. Populistiske politiske løsninger. Det provoserer meg veldig. Den samfunnsutviklingen vi har, at Norge går i riktig retning, den må fortsette. Vi skal ha mer fokus på det som er fellesskapsløsninger enn individuelle løsninger og mer lykke. Nei. Jeg må bare stoppe. Jeg må bare tenke på hva jeg skal si for det. Dette blir veldig galt. Vi skal videreføre dagens regjering fordi at den er den beste garantisten for at vi er på rett vei mot et samfunn som har mer fokus på fellesskap enn på individuelle løsninger.